Alt nytt er unormalt. Du vil alltid ha litt motstand mot nye ting, og dermed så kan man per def si at det å gjøre noe som ikke er gjort før er en form for galskap. Når jeg kom til Trondheim første gang, så kom jeg med tog, og jeg husker, og jeg gikk opp alléen til Gløshaugen, så gammelbygget, altså hovedbygningen som lå foran meg, og fikk da den umiddelbare følelsen av noe magisk som lå der. Og det var en helt fantastisk ny opplevelse for meg, som jeg ble forelsket i. Og den forelskelsen, den ble etter hvert til kjærlighet, etter hvert som vi ble sittende på nettene oppe i labbene og lage en ny type chip for grafikkakselerering. Så Phalanx var et grafikkprosessorselskap, et selskap som lagde chipper, lagde beskrivelser av hvordan man kan lage chipper for å få grafikk, piksler, spill, brukergrensesnitt til å gå fort og strømeffektivt på en mobiltelefon. Vi bestemte oss for verdensherredømme, fordi vi trodde at vi hadde funnet noen helt vanvittige løsninger som bare vi kunne gjøre. Så vi satt i helger, vi satt på kvelder, alt handlet om å designe den chipen. Men nettopp det at man tar og virkelig setter seg ned og prøver å ta over verden, og tenker sånn og prater sånn, det er i seg selv en driver. I 2005 så var det helt opplagt at nå var dette her big business for alle. Vi hadde Apple som kom til Trondheim, vi hadde masse store selskaper som kom til Trondheim for å se hva vi gjorde for noe. Og det endte jo opp med at Arm kjøpte Phalanx i 2006, og etablerte da i midten av Trondheim et designsenter for 3D-akseleratorer, altså, som er hjertet av grafikkindustrien i dag. Og selve Mali, altså denne chipen som vi da først hadde et papirark på tilbake i 1998, den shipper nå i over 2 milliarder enheter over hele verden, og på en måte World Domination ble et faktum da for det prosjektet.